Nå skal vi vise hvordan vi anbefaler at du rengjør din Mitsubishi elektrisk varmepumpe en gang i måneden. Før du begynner rengjøringen av varmepumpen din, er det viktig at du skrur den av og kutter strømtilførselen ved å dra ut stikkontakten eller ta sikringen. Da begynner vi først med å åpne opp lokket. Så tar vi ut gråfilterne. Her samler det seg ganske mye støv og smuss, som vi da enkelt fjerner med enten støvsuging eller å vaske de. Det neste vi tar ut er luftrenseren. Denne skal da støvsuges, og hvis den er veldig skitten, så kan vi legge den i lunket vann eller skylle den, og da er det viktig at den tørker godt i skyggen etterpå. Når du har tatt ut alle filterne i varmepumpen din, skal du støvsuge den. Det kan du gjøre med den vanlige støvsugeren din, eller så kan du bruke et quick clean set. Og det tar du og fester enkelt på din egen støvsuger. Sånn. Og da kommer du godt til i alle disse rillene i varmepumpen. Så drar du den bare gjennom varmepumpen. For å få med deg alt som er smuss og støv som sitter her. Så er det viktig at du rengjør alle overflatene med fuktig klut. For å bli kvitt alt smuss og skitt. Så er det viktig at du rengjør bak disse luftspjeldene her sånn. Da vipper du de bare ut, forsiktig. Og så rengjør du så godt du kan. Og tar det tilbake igjen. En gang i halvåret anbefaler vi at du også bruker tøffing i varmepumperens for å rense lamellene i varmepumpen din. Det har vi en egen YouTube-video om som du kan se på. Eller så kan du åpne opp fliken her sånn, så står det steg for steg hvordan du skal bruke rensen. Da skal vi vise hvordan du skal rengjøre og vaske filterne dine. Og det første vi gjør da er å ta ut finfilterne. Dette er et kullfilter. Det skal støvsuges. Og så er det antiallergifilteret, som også skal støvsuges. Luftrenseren kan vi vaske hvis den er veldig skitten. Hvis ikke, så tar vi bare og støvsuger den. Gråfilterne skal vi skylle i lunkent vann og la tørke i skyggen. Dersom gråfilteret er veldig skittent, er det lurt å støvsuge det godt før vi begynner å skylle. Da er vi sikre på at alt møkka blir borte. Da er vi ferdig med rengjøring av filterne. Da skal vi sette alt tilbake sånn som det var. Og da er det først luftfilteret. Som vi da setter inn sånn. Og så skal vi sette inn gråfilterne og finfilterne. To ganger i året anbefaler vi at du bytter ut antiallergifilteret ditt, da dette fort kan bli møkkete. Her ser dere et helt nytt et, og det vi nå har rengjort. Det er stor forskjell på de to. Ønsker du et nytt filter, kan du kjøpe dette i nettbutikken vår på mitsubishielektrik.no eller hos forhandleren din. Da setter vi inn det nye antiallergifilteret. Bare klikker det på sånn. Og så setter vi hele gråfilteret inn i varmepumpen igjen. Der. Så setter vi også inn et nytt kullfilter. På akkurat samme måte. Og setter den inn. Så lukker vi igjen lokket. Og så har du en ren varmepumpe klar til bruk.